Jeg satt meg ned og leste ukeblad om alle kvinner og alle menn som har kroppen du vil ha. Hvorfor har ikke noen sagt ifra? Jeg trodde kroppen min var helt tipptopp, men det var før. Se og hør, visste Beckhams overkropp. Sixpack muskler, idrettsstoff. Jeg levde løgn, jeg tørte se. Mine venner har ikke gitt beskjed. Hva det som skjer? Nå klikker det på meg. Jeg litt på feils. Det sånn jeg føler det. Jeg er kald og jeg flau. Ligger naken på mitt gulv. Jeg vurdert blind. Kunne ingen se. Depresjon. Skal jeg spise sunt, trene mer eller ta en operasjon? Klokka tikker, trenger mosjon. Gå på diet, du drikker shake. Hva for kropp som artisten Drake? Mitt flesk renner over. Det klikker på meg. Jeg litt på feit. Det sånn jeg føler det. Jeg kald og jeg flau. Ligger naken på mitt gulv. Jeg vært helt fri. Jeg kunne ikke se. Sine tilbake. Og mitt selvbilde knust. Føler meg så teit. Jeg ødelagt. Bare la meg se. Det er noe rart med disse bildene. De er ikke ekte. Det er jo Photoshop. Jeg ikke for feit. Det sånn jeg føler det. Og varm og jeg glad. Ligger naken i min seng. Jeg vært helt fri. Jeg kunne ikke se. Men synet tilbake. Og mitt selvbilde tatt.